Ronny Le Tekrø, velkommen til Musikalsk Prat. Tusen takk. Nei, det var jo, der har vi en Rolf Ågrim Tekrø. Ja. Gjennom mange år, musikant i blant annet TNT. Ja. Du har hatt spennende prosjekt med Terje Rypdal, Yes. og du har hatt Wild Willis Gang, og så videre, og så videre. Mange prosjekter. Nå sitter vi i studioet ditt på Bøverbru på Toten. Her bor du, og her jobber du i studio. Ja. Spennende. Det er et herlig liv. Det er, Ja. hva skal jeg si? Jeg er jo free as a bird. Ja, det er free as a bird. Når begynte du med musikk, egentlig? Big Dipper! Å, fy faen, her går vi rett på, vet du. Det er kjempeidé. Ja, ikke Veldig bra. sant? Så det er den vi har. Blir du arrestert for det? Det er fire gigs vi har på turné. Det er Big Dipper. Legg merke til det. Big Dipper. Faktisk, nå må de faen kjøpe plata, ikke sitte på ræva. Ikke sant? Hæ? Jeg skulle spørre deg... Men kall den i hånda, og så ikke få liksom holde musikk. Vær så snill, da. Men du blir ikke arrestert lenger, gjør du det? Eller hva må man gjøre For å bli arrestert nå til dags, så er du nødt til å gjøre en del provokative ting. Det holder liksom ikke å røyke en joint eller drive på med sånne ting. Du må ta den litt videre. Something outrageous. Something outrageous, for eksempel her for noen uker siden. Have you ever heard of anybody doing anything enrageous? Enrageous? No, it's rarely been done. It's rarely been done. We're going to do enrageous tonight. It's a as opposed career to opportunity. outrageous. Enrageous. Underrageous too is it's underestimated. Yeah. It's- Ja, men for 2 uker siden så fikk jeg kjøpt fra Kina et sånn kolibri-kostyme, så jeg tok på meg kolibri-kostyme og dro ned ved Akerselva. Ja. Og satt der og koste That's meg. enrageous. Ja, og da kom det en snut. There's no Ja, fucking men legs. det er sånn historie. Jeg satt der med fine vinger, og jeg var jævlig flott. Og jeg var farget i grønt brøst og hele greia og sånn. Og da sitter jeg der nede ved Akerselva og koser meg. Og så plutselig kjenner jeg sånn hånd bakpå ryggen min. Ja. Og der er det en snut som står. Ja. Ikke sant? Og det er helt naturlig ved Akerselva. Ja. Men han blir jo jævlig fornøyd når han ser deg med, så jeg måtte ta selfie med snuten i kolibri-kostyme ved Akerselva. Det har jeg rommet og har på stueveggen min. Jeg synes det er godt. Dette er bare 2 uker gamle nyheter. Fantastisk. Jeg synes jo det. Vi er jo breaker of news. Men i langtidsvarselet vårt så kommer det kommer plata Enrageous. Kommer det neste år? Enrageous, yes. Disciples of Enrageous. Ja, nei, vi har the second album, If We're Still Alive, heter den. Den neste. If We're Still Alive. Ja. And then for all people that buy the next album, not this one, but the next one, you get a free pension point. Du får pensjonspoeng når du handler i musikken vår, ikke sant? Ja. Og til alle sånne unge folk som tror de er så jævla tøffe i trynet, gjett hva? Vi har også vært unge, vi er mye tøffere i trynet, og vi gir ut vinyl. Vi er på Big Dipper, and we don't fuck around. Perfekt. Er ikke det tøft? Det er veldig bra. Helt nydelig. Det er rock'n'roll, altså, når du får det. det. Og så det er jo det helt sprøtt å tenke på. Var det 30-års Jubileet? var det? Ja. Og nå neste år er det 40-årsjubileet. Ja. Det er skremmende. Skremmende. Ja. Men det som er litt artig da, at bandet blir gamle, men du blir ikke gamlere. Ja, så vi har en sånn ungdomskilde på Toten. Ja, det har det, ja. Ja, som det er, ta et bad der hver morgen, altså. Det redder hele situasjonen. Jeg var jo på en måte yngstemann i bandet, men jeg er jo den som har vært med på alle platene og vært med lengst. Fra Def Leppard, eller Deep Purple, eller Det er helt utrolig. En stor opplevelse midt i skauen på Toten. Og her, rett bak meg, er grunnen til at vi kommer rockere fra hele verden hit til Toten. Nå er vi altså i studio med selveste sjefsrockegitaristen på Toten, Ronny Le Tekrø.
har du drevet i studio? Vi har drevet i 20 år nå. Jeg har produsert mye rart, og det har vært mange folk å mikse her, og ja. Driver god gammeldags motkultur på Toten. Du er jo en heavyrocker i internasjonalt format. Jeg vet jo at du har blitt spurt om å være med Def Leppard på tur, og du har reist verden rundt med TNT. Hvorfor har du vært å slå deg til på Toten, liksom? Jeg vet ikke, jeg har veldig godt hjerte for natturen her og sånn. Og jeg bodde jo mange år i New York blant annet. Der var ikke noe spesielt totensk. Og Trondheim, der var jo langt fra totensk. Så jeg har alltid hatt et sånn veldig, hva skal jeg si, genetisk behov for å være her på et vis. Du ble jo en veldig god gitarist når du bodde på Raufoss. Så på en måte, hvor mye skyldes det musikkmiljøet? Jeg får jo ofte høre at det er bra musikkmiljø på Toten, liksom. Det er veldig bra musikkmiljø på Gjøvik og Toten. Som region så skjer det jo veldig mye forskjellige sjangere. Og jeg føler at det er veldig mange bra uavhengige musikkmiljøer da, som driver litt fra hverandre. Og det er veldig sunt å... Ja. Kommer det mange liksom, på en måte, folk hit fordi at du er den du er, eller... Er det totenske naturen, eller? Ja, det er mange som sier det. Vi har hatt mye amerikanere og engelskmenn og mange nasjonaliteter. De skryter veldig av naturen her. Mange har kommentert sånn på sommeren at det er vindstille. Det er veldig mye vind i Norge, men når du kommer hit så kan det virke ganske lunt. Veldig trivelig og fint og lunt her. Ja, interessant. Hvis du vil bli berømt i Norge, så kan du ikke bo i Oslo. Nei. Eller være fra Oslo. Det er... Så enkelt, rett og slett. Ja, så er det noen sider for noe, liksom, de folka som kommer liksom fra Japan og liksom... De tror at det er elgakvarium når de kommer her og ser ut. Ja, det er fint. Ja, det er flott. Ja, ja. Jeg leste en gang at det var liksom, at det kom liksom japanske liksom journalister hit og sånn for å intervjue det og se på dette her og sånn. Det gjør det. Så det er mange nasjonaliteter. Vi har en sånn egen liste over, som vi driver og krysser av. Det er japaneser og russere helt på grensa til Japan nede her. Som har kommet hit. Ja, Astacello heter dette bandet, og det er jo altså fantastiske distanser. Jeg tror det var 4 dager på tog før de kom til Moskva. Liksom. For å komme til Toten og spille inn i ditt studio. I 72 timer. Ja, men veldig trivelig, altså. Hvordan var det på besøk? Da prater vi. Ja, I dag har vi altså opplevd at det er utrolig mye som skjer midt ute i skauen på Toten. Men det er ikke så rart da. Fantastisk lett å få inspirasjon i dette her utrolig vakre miljøet. Takk for i dag. Alt er lagd av treslag fra Toten. Her er det kirsebærtre, altså knapper fra Toten, og Det er 3 knapper også, ja. flammebjørk og listerudbass, ikke sant?